tilbake til en ny video på RPK, og i dag så skal vi kaste en iPhone 4 ned fra et tak. Fordi vi har lagt et gummidekksel utenpå, så jeg har tatt en litt hardere dekksel innerst. Ja. Så da skal vi bare kaste den ned. Nå er det sånn 6-8 meter herfra da. Ja, det kan være ganske høyt, og så skal vi prøve. Kan det bli noen ordentlige skader? Vi skal prøve å sikte på betongen som ligger her nede. Det er litt skummelt å filme det her, vi tar sjanse på å miste en mobil til. Har vi sjanse til å se? Der, der ser man den. Så da treffer man det, da er det ferdig. Ja, så det er det vi har tenkt å gjøre nå. Ok, så nå skal jeg kaste iPhone 4'eren, og så vil vi se hvordan dette går. Klar, ferdig, gå! Det høres ikke bra ut. Det høres ikke bra ut. Kom. Janis, kom. Nå ser vi allerede. Vi ser allerede glasket overalt. Klar. Man ser mikrofonen der, kamera, hvis vi tar av dekselet. Man ser at dekselet er brukket, hvis ikke det var brukt fra før. Ja, her ser man delen. Der ser man delen av dekselet. Man ser glass går inn. Ripp. Sånn, så tar vi av det dekselet. Se bak her, og den begynner å revne opp. Ja, hvis du ser, skjermen faller. Vet du hva vi gjør? Ser du, den er litt bøyd også. Vi går på stupetårnet, og så kaster vi ned telefonen. Fra 5 meter? Ja, fra 5 meter. Inn på stranda. Og så skal vi se hvordan det går. Jeg tror hele... Så da bare kjører vi videre. Og nå skal vi prøve å kaste den telefonen her ned på asfalten her. Og da skjermen, den er da veldig løs, så den kommer antageligvis til å falle av. Det kommer til å falle av, og det kommer til å sprute masse deler. Tipper jeg. Sprute masse deler. Så vi skal komme på 5 meter, det tror jeg var så fint. Vi skal ikke rydde noe av det. Jo, vi skal rydde. Det ser helt sykt ut! Den er helt herpå! Det her er innsiden av en iPhone 4. Det her kan vi selge på svartemarkedet. Jeg sa jo en gutt av det. Halleluj! Her fikk jeg glasskor i seg, og dette er sånn telefonen ser ut nå. Og det er sånn som skjer når man kaster en telefon. Og jeg liker dum som Erik. Det renner jo blod! Nå går vi og finner plass til. Ja. Tusen takk for at du så på denne videoen. Gjerne legge en like hvis du likte videoen, og abonner. Og så ses vi neste gang.